I'm a desperate man. Send lawyers, guns and money. This shit has hit the fan. Malin? Går det bra? Det er bare så utrolig trist. Hva da? Hun har ødelagt foten sin. Help me! Somebody help! Og så kommer han ridende. Og så ser han bare så fantastisk flott ut. Oh, God's sake, help me! Help! Mr. Darcy. Thank you. It's gonna be okay. Det er ikke det var lett, da. Nei, det er ikke det. På scenen så dumper han og ligger med en annen. Så skriv dem, da. Det er jo du som er forfatter her. Ja, men det klarer du jo ikke. Han har sin helt egen vilje her. Trond Espensheim? Ja. Til og med her så klarer han ikke å holde seg. Han samler fitte som andre samler frimerker, Dag. Trond Espensheim? Norske penisens Rolls-Royce. Underlivets Holmenkollen. De kåtes kabaret. Ok. Jeg går inn, da. Hva sitter der inne? Ikke Trond Espensheim? Nei. Ernst. Han så veldig alvorlig ut. Hei. Hei. Står jeg? Nei. Jeg har ikke noe avtale oppe hos deg igjen nå. Du vet at terapien er, altså, at du er ferdig. Ja. Jeg kan fisk. Slipper litt innom. Ja, nå gjetter jeg bare her, men er det noe som plager deg? Du virker ikke helt som ditt gamle, diabolske jeg. Nei, ja. Du måste ta hand om Benedikt. Innan fick jag 4 sms från honom. Alla efter klockan 5. Det är ju ingenting som är fel med det. Men det har hänt allt oftare under de senaste åren. Det sista jag fick det var några surriga fält. Ser upp i ett glassbord. Anar inte vem jag är. Ho, ho, ho. Du skulle varit här. Snart blir allt stille. Ja, det er jo ikke bra det, men... 10 minutter senere hadde jeg honom på telefonsvaren, og det bare grät han. Og det er mitt fel. Vet du, jeg har aldri velat bli far, ja. Jeg steriliserade mig när jag var 19, for fan. Men jeg møtte Benedikt, ja, eller hans mor. Du vet jo hvem hans far er. Fullständigt lämna oanvändbar. Jag sa till mig själv, här är en liten människa. För honom ska jag aldrig ljuga. Vad så det var med honom. Så jag blev den enda förebilden han hade. I början så försökte han nog mest likna mig för att jag skulle tycka om honom. Och att han inte skulle bli lämnad igen. Han hoppade en liten människa. Jag skulle kunna bli precis vad som helst. Istället så blev han det värsta i mig. Benedikt är långt från det värsta i dig. Långt fra. Du ska sitta här och synsyn på dig själv, så kan du hellre gå ett annat sted, Ernst. Ring han, om du är så bekymrad. Ringa? Han lyssnar ju inte på mig. Jag är allt det han hatar i sig själv. Tack för hjälpen. Hej. Hej. Ni? Nej, bara när jag plockar på vägen. Du trengte ikke å komme likevel. Pappa kom. Hvor skal du egentlig, du da? Jeg? Jeg skal ha sex, ja. Massevis, håper jeg. Hvem da? Jeg vet ikke, Tom et eller annet fra Lillestrøm.
Eller 2Tom4, som var nikket hans på sexdate.no. Var det noe annet du lurte på da, Benedikt? Hvorfor skal du det? Jeg trodde jeg skulle... Trodde hva da? At du skulle... Nei, men ærlig talt, Mia. Du kan ikke bare gå og ligge med vilt fremmede folk du møter på nettet på den måten. Det er ingen som gjør det. Jeg kan ikke tro at du sa det der. Jeg vet i hvert fall litt om ham, og det er vel mer enn du vanligvis gjør. Han er for eksempel ikke en stutt, ustelt drittsekk i presenning. Han er 21 år. Konkurransesvømmer. Elsker å ha sex. Lenge. Nei, Mia, vær så snill. Ok. Perfekt. Jeg bytta lås, jeg, forresten. Ja. Nå sover han snart. Ja. Julemiddag? Ja. På etterskudd, men ja. Noen spesiell anledning? Nei, la oss bare si at julemiddagen vår ble litt av det tristere slaget. Så dette bringer litt mer balanse i regnskapet. Det er hakket hyggeligere nå, altså. Skal du legge seg inn? Eller er det fest? Det siste. Yeah! Kom da, pappa. Der. Skal du ha? Svensk sprit. Ja. Yeah. Svensk sprit. Om du börjar så här, då reducerar du bara brusningsmedlen till att vara brusningsmedel. Och igen nu, Benedikt. Ja. Ja, nu kör vi. Rom. Jamaica. Kom igen. Frankrike. Yay! Fan, Benedikt, om vi ska festa ska vi göra det ordentligt. Fan, jag älskar geografi. Nu säger du stopp! Det är ett bra val. Varför kom du hit? Ting blev bara lite rotet så hade jag plötsligt inte någon sted att dra. Så. Hit är du välkommen när som helst. Men du får ingen hjälp. Alla måste klara livet på egen hand. Föds ensam och du dör ensam. När man kan ge sina barn det verktyg för att klara av verkligheten. Vad menar du med det? Att jag är i grund och botten... Jag är lite kåt, ja. Fy fan. Fy fan. Pappa, jag såg att jag har ringt dig massor i natt. Sorry, sorry, sorry. Jeg husker faen ikke en dritt. Du kan ringe meg når du vil. Skal vi ta og flytte denne festen noen annen stans? Ok. Er det noe spesielt sted du tenker på, eller? Ecstasy. Oi, oi, oi. Ta en tala. Nei. Jeg tror jeg vet om det er et perfekt sted. Yeah. Men du kan jo ta på den der, da. Ok. Ta den. Hæ? Ta den.
fy faen. Husker jeg pleide å ønske meg den da jeg var liten. Nå har du den. Hæ? Ta på den. Snor deg. Hæ? Snor deg! Fy faen. Det er bra. Jævla fin. Nei, faen, Benedikt, jeg kjenner meg helt fakt. Er det ekstasien som kikker inn, eller? Det er noe spriten. Ja. Men hur som helst, det er folk som jobber her. Det skal ikke se så bra ut om jeg møter noen av dem. Nei, men faen, jeg gjør ikke noe, vi bare blir her, da. Nei. Hæ? Nei. Du er en ung mann i dine beste år. Du måtte ut og prøve dine vinger. Fly i vei, min son. Er du sikker? Mykje. Pappa, jeg... Det var koselig. Hvis faen var det koselig. Yeah. Du. Hæ? Ok. Det er sånn her ting skulle vært. Det er jo sånn. Jo, men alltid. Det kan jo alltid være sånn. Tror du det? Ja. Så lenge vi tar vare på det øyeblikket her, så vil det jo alltid være det. Som et postkort i tida. Så kan vi bruke det som en mal på hvordan vi vil at ting skal være. Men du vil ikke alltid være så blid som dette her, Dag. Du kommer jo til å falle innom den misantropiske kverulanten din i livet ned, ikke sant? Nei, ikke så lenge vi ikke går tom for bacon og salt. Og kanskje stearinlys. Jeg tror jeg er ferdig med å bli veldig, veldig glad i deg. Det passer meg perfekt. Og det er første gang på 20 år, jeg kan si. Jeg tror ikke jeg fortjener det. Du gjør det. Skal du åpne? Nei. Kanskje det er viktig? Nei. Det er verden, og den har ingenting her inne å gjøre. Faen, altså. Hei. Hei. Hva faen er du og ditt her for noe? Det ser jo helt vild ut, jo. Men jeg blir. Bli! Jeg ville bli. Hva er det her for noe? En sekk? Hæ? Er det en gag eller noe viktig? Må ikke tro at denne sekken klarer å dekke over det kaos i øynene dine, altså. Vi skal på tur. Jeg hadde ikke noe annet sted å gå, jeg. Mia er planlagt utro, og Ernst er full av ekstasi. Men han måtte jo bli på kontoret, vet du. Han bor jo på kontoret, han, ikke sant? Nesten. Og sekken er en sekk. Ja, nå rører du fælt, altså, men ikke. Ja. Kom og ligg der, da. Kom inn. Det var et par timer, altså. Vi har fått til oss litt vel mye forskjellig. Så vi synes det er litt utrygt å være blant folk. Men bare et par timer, da lander vi, og da skal vi finne oss en mørk krok på en pub. Vi? Hva for noe vi? Det er jo bare deg og meg her. Og sekken, da. Greit. Ja, klarer du å holde deg litt dempet, da, tror du? Ja. Ja. Dette her har vært en veldig god dag. Jeg vet ikke at du skal ødelegge den. Ok? Ok? Ok. Hvem var det?
Nei, du, det var enda en utgave av Benedikt. Og en sekk, som visstnok skal være den nye bestevennen hans. Ja. Spør ikke mer, ja. Nei, ikke. Han sover snart, han. Men faen, da! Faen, jeg ba deg være snillig og fuck oss! Hva er det for noe dag? Er det dårlig? Jeg prøvde virkelig å fortelle deg det. Jeg skulle veldig gjerne ha fortalt deg det på en litt mer elegant måte enn det her, men... Du vil jo ikke snakke med meg. Er min... Hun er min. Jeg skal ikke kreve noen ting av deg, Dag. Jeg spurte jo ikke engang om du ville ha han, så... Jeg ville bare at du skulle vite om det, ok? Har du et pappadag? Hæ? Hei, Eva. Trine. Ja, og det er Leon. Ok. Her. Marius. Er dere... Ja, vi er jo i og for seg det. Vi. Ja. Ja, og Leon er... Ja, han er jo... hennes... Ja, jeg skal gå og se til han, ja. Vil du ha noe å drikke? Brus eller saft? Eller... Ja, brus er fint, det. Brus er bra. Brus er kjempebra. Ja. Kan du ta med en? Ja, da. Ja, det får han si. Hvor gammel er han? Han ble 4 måneder på fredag. Ja, vær så god. Så det... Han er liten, han, Marius. Ja. Har du lyst til å prøve å holde han litt, eller? Nei, det går fint. Hvorfor har du ikke sagt noe? Altså, planen var å si det, men du forsvant inn på rehab, ikke sant? Og når du kom ut igjen, så hadde jeg ikke lyst til å skremme deg tilbake til det mørket du hadde kommet fra, heller. Det var jo 9 måneder der hvor du kunne nevne. Hver gang jeg så deg, så var du enten så drita eller så sint at jeg turte ikke i dag. Jeg beklager at jeg turte rett og slett ikke å si det. Trine,
Eller Eva først. Jeg... Jeg må få et halvt minutt av dere. Far, Dag. Ja. Samme det. Hva nå? Hva mener du? Hva gjør jeg nå? Slutt med den der. Som venter her ute nå? Verden. Hva gjør du? Det er ikke farlig, Dag. Det er her jeg. Ingenting gjør meg så glad. Ingenting gjør meg så glad. Ingenting gjør meg. Ingenting.